Vi skal se kort på ruteplanlegging på en Maris Actis. Det vi gjør for å begynne å planlegge ruta, det er at vi tar den der, New Route, og da begynner vi å legge ut Waypoint. Og så ser vi ligger i Malangen, vi skal ta oss opp til Tromsø. Da er det egentlig bare å bruke musa, og skal du panorere så legger du deg ut i kanten. Gjennom rystrømmen. Legg oss. Så gjør man det litt kjapt første gangen, for vi skal gå etter og justere waypointene. Og du kan bruke på denne, så kan du bruke hjulet på musa til å zoome inn og ut. Så det er ganske greit. Vi skal legge oss under brua her. Tenker vi at vi skal gå opp til Breivika, opp til ankerplassen der. Siste waypoint, dobbeltklikker vi. Kan vi legge inn et navn på ruta hvis vi ønsker det. OK. Da går vi tilbake til vår egen posisjon der. For å justere ruta, så kan vi da ganske enkelt ta tak i de enkelte waypointene og dra dem dit vi vil. Og det er greit å gjøre det til å begynne med her. Vi tar og grovjusterer waypointene. Sånn høvelig. Så vi ser at det blir sånn omtrent rett. Panorere oss rundt. Legg oss i rystrømmen. Legger vi oss sånn passe godt til styrbord i leia. Godt ut fra land her, så vi ser sørgående trafikk. Ja, det ser ikke så halvgale ut. Det vi da gjør, det er å høyreklikke på ruta og så check route. Det er valideringsfunksjon. Og da får vi opp en fryktelig lang lista med grunnstøting og i hele tatt. Vi kan for hvert enkelt så kan vi bare dobbeltklikke på den. Så får vi se danger underwater rock. Der har vi en fare. Vi er for nært land der, og vi ser jo også det at den sikkerhetsmarginen som er på siden her, den ligger langt inn på land, så vi legger oss litt lenger ut, og så skal vi etterpå gå og justere ned sikkerhetsmarginen. Vi kan klikke på flere farer, så blir det markert i rødt. Ja. Så vi lukker den der, og så kan vi i stedet gå og så begynne å justere ned litt. Da går vi på route plan. Og så kan vi se her X-track, cross-track distance. Den er særlig viktig. Mellom waypoint 3 og 4 så ser vi at den må være mindre på styrbordssida. Prøver vi her, går vi ned. Vi bare klikker på den sida vi vil. Går vi ned der. Og da ser vi at den hopper ned. Det blir mindre der. Som gjør at vi det betyr jo det at autopiloten må styre nøyer der, sånn at vi ikke kommer for langt til styrbord. Ok, vi tar og så sjekker vi ruta på nytt. Ja, fremdeles er grei lista, men det er for det at vi får den når vi kommer opp i Tromsø. Det vi også kan gjøre, vi kan gå ned og endre for alle. La oss se at vi går ned til 100 meter på begge sider. Ser vi, da har vi hoppet ned. Ja, da får vi justert ned den der slingringsmonnet på begge siden. Så sjekker vi på nytt. Ja, fremdeles en del, men ikke så mange. Vi ser jo det at når vi kommer her oppe i Tromsøysund rundt brua, så må vi atskillig ned mellom waypoint 7 og waypoint 8. Der ser vi. Da går vi kraftig ned der. Sånn. Sjekke på nytt. Og kort fortalt, sånn må man gjøre på alle leggene. Gå og korrigere og det bør være en målsetting at du
har så få sånne som mulig. For de sier jo da at da er ikke ruta sånn som hun er planlagt trygt med de slingringsmånedene som du har lagt opp til. Og det er jo dumt å begynne å seile på en ruta som ikke er trygg sånn som hun er planlagt. Så her, nå har vi gått ned på slingringsmånedet her gjennom Tromsøysundet. Under brua er det så trangt at den får du ikke bort uansett. En del av de andre her, warning anchorage, er bare en advarsel til at du vet at du seiler inn på en ankerplass. Pilot point, det er en litt sånne kryptiske forkortelser her. Men ok, den er grei. Når du da har gått gjennom ruta sånn som hun er, så kan du til slutt begynne å seile på.